garçon de maison. Ça va? Det var sant dette her, for her står altså Jens Voigt, og dere så bildene nede til venstre. Han kjørte altså rett av veien. Se her nå hva som skjer. Han klarer ikke svingen og ender ute i grøfta, men han kommer seg opp. Oi, en gang til. Nå rister han bare på hodet. Er dette den? Nei, nå binder han seg. Nå skal vi se hva som skjer. Kan vi se. Der er han klir, rett og slett. Det var bra det ikke gikk noe krabbein der, da. Hofta fikk seg en smell. Stå og vent litt nå, ro deg ned. Så kommer hovedfeltet.